Universitetet i Agder. Game over. Algoritmene overtar. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Kunstig intelligens-oppfinnelsene har kommet som perler på en snor de seneste årene, som avanserte algoritmer som kan spille brettspill bedre enn stormestere, språkalgoritmer som til tider kan forveksles med ekte mennesker, og avanserte diagnosesystemer basert på kunstig intelligens. En yrkesgruppe har derimot ikke fått mange oppgaver automatisert av kunstig intelligens, nemlig programmererne. Inntil nå. Hva tenker du om det, Maren? Hvorfor? Ja, hvorfor er det sånn? Nei, jeg tenker jo at programmering er ganske avansert å gjøre noe kode ut av. Du har jo liksom Google Translate for språk, så eller, programmering er jo en type språk, men i mitt hode er det mer sånn kompleks og veldig ulikt. Det er på en måte ikke bare å oversette så direkte som man kan med språk, da. Godt poeng, tenker jeg. Så det er, jeg vil jo kanskje påstå at programmeringsspråk er vesentlig enklere enn de andre naturlige språkene som engelsk og norsk. Det er så masse normer og trender i språket, grammatikk og så videre, mens i for eksempel programmeringsspråket Java eller Python, så er det veldig organisert struktur. Ja, og så mye matte og sånne ting som datamaskiner er veldig, veldig gode på. Men er det ikke vanskeligere å ta fra et muntlig språk til matte, på en måte? Jo, og det er jo det som det er det programmering handler om, ikke sant? Ta muntlig språk, eller vår forståelse av en problemområde, en oppgave, om til noe som datamaskinen kan forstå, altså programmeringsspråk, eller som kan oversettes til noe datamaskinen kan forstå, i hvert fall. Så dette har jo egentlig vært ligget og ventet på seg veldig lenge, for det er egentlig en type oppgave som er veldig tydelig at kunstig intelligens burde klare å gjøre. Det har vært mange som har forsøkt seg på det, okay. Og ingen har egentlig fått det ordentlig til, men nå har Google, DeepMind, kommet et steg videre. De har nemlig lansert en algoritme som kalles AlphaCode, og den kan sammenlignes, som du gjorde, med Google Translate, men i stedet for å oversette fra engelsk til norsk eller tysk til fransk, så oversetter AlphaCode mellom en problembeskrivelse til programkode. Altså vi kan mate inn en eller annen nesten strukturert oppgavebeskrivelse, og så kan vi be den kunstig intelligensen lage Java-kode eller Python-kode eller JavaScript-kode. Det høres jo helt vilt ut, spør du meg, men det er jo veldig, veldig gøy at det har kommet dit, at det faktisk er mulig. Men funker det? Er det liksom faktisk sånn at jeg kan skrive inn at jeg vil ha et program som lager sånn og sånn, som gjør sånn og sånn, og så får jeg ut koden til det? Ja, det fungerer nesten sånn. Det spørs hvor formell du er når du sier legger sånn og sånn og sånn. Og bare for å ha sagt det, så er ikke AlphaCode er ikke den eneste spilleren i byen. Det er veldig mange som har gjort det samme, men AlphaCode har kommet et godt stykke videre. Okay. Og det er sånn at man i programmeringskonkurranser da, som AlphaCode bruker som eksempler, så skriver man problembeskrivelsen veldig formelt. Man skriver det skal være vi skal ha et problem hvor vi har nye veier som skal lages mellom bygninger, og de bygningene skal ikke overlappe hverandre. Vær så snill, lage en programkode som løser akkurat dette. Eller finn korteste vei herfra til dit, den type ting. Ok, så ganske konkret. Ganske konkret og ganske rett fram. Og det kan være utrolig avansert å gjøre det, men det er noe annet enn jeg skulle gjerne hatt en app som ga meg hårtips, for eksempel, som ville vært på et annet nivå. Og den AlphaCode er basert på språkteknologi, som vi har snakket veldig mye om her, og i en konkurranselignende setting så klarte den det bedre enn 41% av programmererne. Altså på langt nær bedre enn mennesker eller trente programmerere, men god nok til at man hever øynbrynet og tenker, her er det noe som er på vei. Kult. Ja, det er gøy. Og det som er for lignende systemet før, har klart å generere veldig korte kodesnutter, type sånn en for-løkke, en while-løkke, eller en matematisk funksjon og så videre. Så det som egentlig er forskjellen nå, er at man kan
lage 20 linjer, 200 linjers kode, som vesentlig lenger. Men det jo da ikke et helt dataprogram, sånn okay. som dataprogrammet Word, for eksempel, har mer enn 200 linjer, vesentlig mer, eller dataprogrammet Riverside, som vi sitter og ser i nå, har vesentlig mer. Så det på ingen måte en erstatter for programmerere, men et veldig, veldig godt verktøy potensielt for utviklere, som kan lage en kodesnutt, eller del av en funksjon, en kodeblokk, en liten oppgave. Ja, så hvis du står litt fast, eller trenger en start, ja, så kan du få hjelp med en bit av et stort program, men ikke å legge inn alt der. Litt som hvis du skriver en artikkel, så kan du søke opp enkelte ord, men det kanskje ikke så greit å legge inn hele teksten og bare trykke oversett. Nettopp. Man kan sammenligne litt som hvis man skal skrive en nyhetsartikkel, så skriver jeg inn disse 20 nøkkelordene kanskje, og så trykker jeg på generer, og så får jeg et utkast som jeg må redigere etterpå. Her tenker vi at her skriver vi inn en programbeskrivelse, og så trykker jeg på generer, og så får jeg en eksempler på programkode som kan løse problemet, kanskje perfekt, og ikke alltid perfekt, som vi skal komme litt tilbake til, men i hvert fall nok til at man ser en løsning som kan hjelpe ganske mye. Men vil det alltid være kjørbart? Nei, svaret er absolutt ikke. Okay. Man skulle ideelt sett, så skulle det vært det. Og hvis det ikke er kjørbart, så har den jo ikke klart det. Og det er jo derfor den ikke da er 100% slår alle programmeringskoder, for det er veldig, veldig mange ganger så lager den kode som er feil, eller lager kode som rett og slett ikke kan kjøres, eller løser et annet problem enn vi egentlig er der. Men det man egentlig kan se for seg er at dette blir jo, i hvert fall om en liten stund, verktøy som kan være en del av programmerers hverdag. Man har altså en del av ideen, altså programmeringsverktøyet, som sier sånn, nå skal jeg lage en kode som finner en løsning på dette problemet, nå skal jeg lage en grensesnitt som ser sånn ut, nå skal jeg lage en databasekobling som ser sånn ut, lage et forslag for meg. Det er litt som sånn autocomplete, bare på steroider på mange måter. Men, og det er jo da et problem som man har sett på veldig lenge, og selv om det er langt unna å vinne, så betyr det at programmererne får et nytt verktøy, men har jo absolutt trygge jobber. Men det viser mulighetene da. Støtten programmererne kan, og utviklerne får med kunstig intelligens, kommer helt klart til å endre seg drastisk de neste årene, basert på AlphaGo. Vi husker kanskje AlphaGo, vi husker AlphaZero og AlphaFold. Nå er det liksom en ny sånn AlphaCode. Og den følger trenden til disse store språkmodellene, altså som vi snakket om GPT-3 og flere andre. Men jeg tenkte vi kunne forklare litt hvordan den er bygd opp, for den er bygd opp litt spesielt, og den har noen begrensninger som vi tenker, som jeg tenker det kan være lurt å drodle litt på. Men først da, hvordan er den bygd opp? Fire steg som vi skal gå litt nærmere inn på, og de fire stegene er at den først er forhåndstrent på en rekke datakoder som den har funnet online på GitHub, der hvor man laster opp datakoder. Så først så trener den på enormt mengde tekst, kodetekst, som finnes på GitHub. Og så finjusteres det med programmeringskode som Google har valgt ut. Så disse programmeringskodene skal vi justeres finere på. Og så genererer den et stort antall forslag til løsninger på en programmeringsoppgave. Som noen har lagt inn da? Da genererer den en helt ny. Altså etter at man har trent opp med både forhåndstrent og finjustert, så sender man inn et problem, og så genererer den. Ja, så man har sendt inn et problem, noen mennesker har sittet og sendt inn et problem. Ja, for eksempel, finn korteste vei fra Norges hovedstad til Sveriges hovedstad, men du må maks gå innom tre byer, typ. Ja. Eller et helt annet, mye mer avansert problem med det. Og da genererer algoritmen, AlphaCode, et stort antall, tusenvis, kanskje titusenvis av eksempler,
som da på en måte forslag. Okay. Og så det en siste del av algoritmen som filtrerer vekk disse, sånn at han, den får maks 10 forslag til slutt. Og disse 10 forslagene sendes inn som oppgaver til konkurransen. Så disse får programmereren tilbake som disse forslag? Får programmereren tilbake. Ja. For det, i disse programmeringskonkurransene så det sånn at du har ikke bare et forsøk, du har 10 forsøk. Det litt som, skal du hoppe på ski, så kan du hoppe 3 ganger, tror jeg. Og så det det beste hoppet som gjelder med forskjellige regler, selvfølgelig. Her det sånn at du kan sende inn 10 forslag. Og det utnytter Google DeepMind litt, for da har du da 10 forslag som forhåpentligvis en av de gode. Stilig. Men hvordan den velger ut den siste biten som da skal velge ut av den de mange tusen forslagene som har kommet. Kjører den da, prøver å se om det funker, eller hvordan, hva er det den sjekker opp mot? Vi kan godt begynne der. Så det er akkurat det den gjør. Så når den da har fått generert disse tusenvis av eksemplene, så skal den da filtrere ut, altså bare inkludere de som består testene, og da det flere ting den gjør. Og det er en egen kunstig intelligens som passer på at dette er riktig. Og der det egne modeller som både kjører og tester at den går gjennom, altså kompilerer den i det hele tatt, denne koden, eller den gjør den ikke. Og så det en egen tekstklassifikator som ser på og analyserer koden som er dyttet ut. Og den skal da si at jeg tror disse 10 de mest sannsynlige som passer inn, mens disse 990 passer antageligvis ikke inn da. Ja, de kan vi kaste ikke fra oss. Ja, helt riktig. En egen kunstig intelligens som passer på at, at disse skal være relevant. Så kan man ha tenkt at hvorfor bare ikke mate den kunstig intelligensen inn i den første, sånn at man ikke spytter ut mye søppel, og det kunne man selvfølgelig. Men her det altså flere sånne kunstig intelligens som spiller ball med hverandre litt. Og litt av poenget at de er veldig gode på en del ting, og så har man en egen som er god på å se på, dette koden som passer til den beskrivelsen på slutten. Der. Så det egentlig på en måte flere algoritmer inni? Det flere algoritmer, det jo 4 stykker kanskje. Ja. En som trenes på store mengder, en som trenes på små mengder, en som genererer, og en som filtrerer. Mm. God på hvert sitt. Men lærer de, sånn som i Google Translate, så det vel sånn at hvis du retter, så vil den... Altså, jo flere som bruker, jo flere som retter, jo bedre blir den da. Det sånn med den nå? Har vi noen mulighet til å liksom gi den tilbakemelding på at nei, hallo, her du helt ute å kjøre? Ja. Så i dag så det ikke en tjeneste som ute, sånn som Google Translate, det en tjeneste som jeg og du kan bruke. Det en tjeneste man kan teste ut på DeepMind sin sider, og da det prinsipielt ingen grunn til at man også kan mate inn informasjon, sånn som du snakker om nå. Men det ikke lagt opp til nå. Sånn som de har gjort det nå, at de bare følger denne overvåkende supervised-metoden, altså du trener opp først, og så den en massiv mengde kodebit som kan generere kode. Men akkurat det du sier der, det jo det som egentlig styrken, ikke sant? For hvis jeg en bedrift som har en måte å programmere på, eller jeg har en bedrift som har en måte å programmere på, mens du har en bedrift som har en helt annen måte å programmere på, eller har en helt annen database man kobler seg på, eller helt annen måte å tenke grensesnitt på, så det liksom det man skal lære seg. Mm. Så hvis jeg plutselig har en nettside som har en helt annen design enn en annen, fordi jeg har brukt en kode, enn det som følger, en helt annen design enn det som følger den generelle trenden til bedriften, så det veldig dårlig. Mens her kan jo da, i hvert fall i teorien, lære seg også den lille biten du har. Og det poenget, egentlig poenget med at den først trener seg med store mengder tekst, og så finjusterer den etterpå. Så da kan man prinsipielt da trenes opp, kjøpe eller leie en, eller laste ned en sånn modell som er trent opp alt mulig, og så kan man trene seg på min egen datakode som jeg har lokalt i min bedrift, og så kan jeg få den til å være veldig god på mine trender, eller min måte å programmere på. For hvis vi går litt steg for steg her, så kan vi se den første biten, den som trener seg med store mengder tekst, den har lastet ned 715 gigabyte med programkode, som mye, men det ikke, altså, det finnes mye mer kode der ute. Men hvorfor tar den ikke mer da? Ja, kanskje kunne vært enda bedre å ha tatt mer. Det kan godt hende de har sett at...
la oss prøve med dette, og så får vi se om vi kan dytte mer. For det må jobbes litt med, eksempelvis. Så, nei, for det første så er det jo, du trenger mye datakraft for å trene opp, så det koster millioner av kroner å gjøre det, så kanskje de har sagt nok er nok. Ja. og så er det, og så kan man se når man trener disse kunstige intelligensene når det blir bedre, uten å spekulere, men kanskje har de sett at nå er den god, den er så god den blir med disse dataene. Men de har trent forskjellige typer modeller. De har trent en modell som har 1 milliard parametre, synapser og det som vi har snakket om også, og helt opp til 41 milliarder, som er egentlig ganske store modeller. Så fordelen her er at de har, det de gjør er å maskere ut deler av koden, altså hvis du har en forløk eller en programkode eller noe sånt, så fjerner du et ord i koden, og så skal den prøve å gjette hvilket ord som er borte. Og da, det er oppgaven til algoritmen, liksom. I den første biten der, ja. Og da kan man i prinsippet bare pushe på så mye man vil. Det eneste de må passe på er at det ikke den koden som trenes opp, også er den som havner i testfasen. For det er, da får man en feil forståelse av hvor god og nøyaktig den algoritmen er. Så man har litt sånn rydding, for den skal trenes opp, og skal den verifiseres etterpå. Og de data må separere. Så det er litt grann jobb for mennesker for å passe på, men stort sett veldig lite da. Og så, når det gjort, så har Google-gruppen tatt kode, som de har lansert en ny kodedatabase, som heter Code Contest, hvor de har samlet en rekke programkoder som de har spesialutvalgt, som er sånne type programoppgaver, altså sånne som gis i konkurranser. Og da, en av de heter Code Forces, en av de heter Description to Code, en heter IBM's CodeNet, som er sånne, her har vi en rekke konkurranser, her har vi resultatet, og så kan man forhånds, skal man passe på at de kodene passer. Og da har man jo allerede fått en liten forståelse av det. Og dette kan jo sammenlignes med at hvis jeg først lærer meg å snakke, og så lærer jeg meg å snakke innenfor et fagfelt, eller først lærer jeg meg engelsk, og så lærer jeg meg brittisk engelsk eller et eller annet etterpå, den type tanken. Du får en overordnet forståelse før du kan gå i dybden på akkurat dette problemet du har. Og så er det denne genereringen, det som kalles sampling, altså lager vi da tusenvis og noen ganger til og med millioner av koder som AlphaCode genererer. Og det her er litt kritikken da, for det er litt sånn type uendelige maper som prøver å skrive Shakespeare samlede verker. Altså, til slutt så kommer det noe fornuftig. Har man masse datakraft, kan man pushe på parallelt uendelig, eller i hvert fall veldig, veldig mange aper, så får man et eller annet fornuftig. Og det er litt det de gjør her, i hvert fall kritikken. Og så, mens omtrent 10% av det de genererer der, kan kjøres i det hele tatt. Der kan man kompilere og trykke play. Mens 90% er rett og slett så søppeløte at det ikke er noe å hente ut. Så det er egentlig litt, på en måte litt sløs med datakraft og den biten å generere så mange som ikke funker? Ja, aller høyeste grad litt sløs, og sløs av strømforbruk kanskje. Men det er litt vanskelig å vite da, før du genererer, om det du kommer til å generere kommer til å være noe fornuftig. Så hadde man visst hvilke som kom til å gi en løsning, men som ikke kom til å gjøre det, så ville man bare generert de som gir løsning, selvsagt, men det vet man ikke. Men kunne man visst det hvis man hadde puttet inn den siste på midten der, for eksempel? Det kan godt hende man kunne, og jeg tipper at neste generasjon kommer til å slå disse sammen litt her, for her er det helt, helt klart forbedringspotensialet. Men tydelig at ikke de har klart å løse det enda. Kanskje det har vært forskjellige grupper, en som lager genereringsbiten og en som lager filtreringsbiten. Og få dette til å spille ihop er tricky, men de har fått det til. Men muligheten er liksom helt klart enda bedre. Det er veldig mye muligheter her i effektiviseringen, både i mengden tekst som er trent med, og mengden tekst som genereres. Når hvert problem filtreres med eksempeltester, og deretter grupperer de sånn at de ligger etter hverandre, så det er først da man kan liksom si at nå er vi i konkurransemodus. Men det er litt sånn da, hvis jeg skulle skrevet 1000 tekster, og så først, og så leste de etterpå, og tenkte, ja, den var dårlig, den var dårlig, den var dårlig, den var ok. Den var dårlig, den var dårlig, og så til slutt får jeg 10 stykker, og sender de 10 stykkene inn til et forlag, og så sier de, ja, ok, her er det
minst en som har noe potensiale. Ja. Så. Det jo veldig sløs med tid og energi, men... Ja. Jeg sløs med tid og energi, men man vet ikke noe bedre måte å gjøre det på Nei. Enda. Nei, det jo utrolig at jeg har fått det til i det hele tatt. Det sant. Dette voldsomt imponerende, så det jo litt... og som alle disse algoritmene, den har en rekke begrensninger, og her det absolutt det. Som kanskje noe av grunnen til at den da ikke... De slår bare i hjermet den 41% av programmereren i konkurransen. Mm. For når alt dette gjort, da, så er det med en, det som kalles Code Force-konkurranser, og da latet de som. De var med i alle konkurransene i desember i 2021, totalt 10 konkurranser, og så totalt 5000 deltakere, og så bare offline, altså ikke, de var ikke ordentlig med i konkurransen, de bare latet som, og så så de hvor mange oppgaver de klarte å løse, og da havnet de til slutt denne, på denne 41%-fasen. Ja, sammenlignet med de andre programmereren da. Ja. Sammenlignet med de andre programmereren som var med i den konkurransen. Men det skal jo sies da, at det å skrive programkode for programmeringskonkurranser er noe annet enn å skrive programkode for en leverandør eller noe sånt, men allikevel veldig fornuftig. Så vi har jo da sett en spebegynnelsen på programmeringsverktøy styrt av kunstig intelligens. AlphaCode er åpent tilgjengelig for hvem som helst å teste hvis de har lyst. Så spørsmålet er egentlig, hva betyr dette for den menneskelige programmereren? Vi har snakket litt om det. Det et verktøy som kan hjelpe. Og den har, denne kunstig intelligensen er da nådd et konkurransedyktig ytelsesnivå for programmeringskonkurranser, men ikke nødvendigvis noen man ønsker å ansette. Da. Så veldig mange firmaer bruker disse konkurransene til å se på hvem er det som er gode utviklere. Kanskje vi kan ansette noen av de. Okay. Det ikke, gir ikke mening å liksom ansette AlphaCode i hvert fall. Det er mye... men kanskje bruker det i tillegg til en ansatt? Absolutt. Det er akkurat det som er, det som er mulig. For disse konkurransene er jo lagd av mennesker og for mennesker for å teste menneskelig programmeringskode på samme måte som sjakkspill som er laget for og av mennesker, og så bare fordi man er god til å spille sjakk, så er man ikke nødvendigvis god til alle andre brettspill, bare fordi man er god til å spille dette konkurranseformen med kunstig intelligens, så er man ikke nødvendigvis til den forstå kunden som snakker og har et behov, for eksempel, forstå hva man skal fokusere på. Men kanskje kan det være en fin ting etter hvert for bedrifter å ha muligheten til. Jeg tenker hvis du står litt fast i en programmerings... du skal lave et program som skal gjøre sånn og sånn og sånn, og så kan jo programmereren da få både en start, et lite push, og kanskje få litt hjelp og veiledning litt sånn i riktig retning. Ja, det tror jeg er en god analyse av det. Og jeg vil si i tillegg til det, så får man allerede et godt startpunkt. Så når man programmerer, så får man egentlig det allerede, for man skriver jo ikke programkode. Man skriver jo ikke det som heter assembly eller bits, ikke sant, for å få ting til å funke. Det er litt mer høynivå. Mm. Og det er noen som har utviklet høynivåspråk, sånn som Java eller Python og så videre, som gjør det lettere for oss mennesker å skrive programkode. Mm. Og her kan man enda mer, mye mer, og litt mer intelligent måte å starte på. Så hvis jeg skal da for eksempel ha en app som skal... laste ned bildet og fortelle meg om jeg skal klippe håret eller ikke, så kan jeg kanskje få si, jeg skal ha noe som ser på bildet, jeg skal ha noe som analyserer hårfarge, jeg skal analysere hårlengde, og så kan jeg kanskje generere disse snuttene, 10 stykker av de hver, kanskje, og så kan man klippe og lime og få, la oss si, halvparten av koden, eller i hvert fall en del av koden. Da. Så det er noen begrensninger, og en av det har vi snakket om disse, det er nærmest sånne uendelige mapper som lager hemmelighet her, men det er et par ting til også. Og problemene blir vanskeligere når løsningen blir lenger. Altså, de tidligere programkodemetodikken har klart sånn veldig få linjer og klart dette. AlphaCode klarer 20 linjers programmer, kanskje 25 og så videre. Og da krever den cirka 1 million forsøk for å få 34% av 20-linjersprogrammene riktig. Det er ganske morsomt. Og hvis vi da tenker at den skulle lage en 200-linjers programkode, da, som
ikke er veldig lang programkode egentlig, med 200 linjer, så, som er en standard oppgave I en informatikkprogrammeringskurs. Hva kan det være for eksempel? Det kan for eksempel være lage en, en kalkulator som kan plusse og minuse. Ja, og da du cirka 200... Ja, kanskje enda litt mer enn det også. Og da vil du da teste 10 opp de 60 ganger, og da vi på sånn type nesten like mange atomer som universets mulige ganger. Så her det, dette dyrt? Det dyrt, altså, og praktisk umulig egentlig, ja. For det, da kan man heller bare ansette en, en førsteårsstudent da, til å lage den koden ja. For en pizza og ha litt brus, liksom. Men altså, det, det begrensningene. Man skal selvfølgelig ikke se for mye på de, for de, de blir løst snart. Men allikevel, det er en stor begrensning, for det programkodet er mer enn 20 linjers snutter. Ja. Men vi kan konkludere med at det en god start. Det en veldig god start. Den andre begrensningen jo også at du må ha veldig velformulerte problemformuleringer, sånn som det I sjakk. Altså, problemet I sjakk veldig velformulert, mens det virkelig, virkelig verden jo mye mer kompleks, og I hvert fall I, og også I en programmerers eller utviklers hverdag. Hvermannsen kan ikke komme og skulle lage et program via dette. Nei, eller I hvert fall veldig litt, lite program, kanskje, ja. Og så må det en del til. For jeg tror helt, helt som du har sagt flere ganger, at dette en, å teame opp med programmereren, dette I hvert fall I overskuelig fremtid, så kan det jo være at det sånn som I sjakkverden. Ikke sant? I begynnelsen så var det sånn at man hadde kunstig intelligens som løste litt grann med Deep, Deep Blue og AlphaGo og så videre. Så ble de så gode at Magnus Carlsen lærer fra disse. Det tok ikke mange år før det skjedde, og det kan jo være at det dette som også I ferd med å skje I programmeringsverden. Her får vi et lite verktøy som kan hjelpe litt grann på vei, så sier vi det å teame opp med, med kunstig intelligensen for å programmere som løsningen. Men jeg tenker at det løsningen på relativt kort sikt, 10-15 år, så har vi da en som kan løse mye lenger kode og få en programmerings... En veldig, veldig annerledes hverdag for programmerere. Så har vi motsatt selvfølgelig situasjon. En del selvfølgelig en del spekulasjon I det, men en helt annen situasjon. Hvertfall hvis vi tør å se litt grann inn I språkhula. Ja, det blir spennende å se. Hvor fort tror du neste generasjon kommer av dette? Så dersom de følger de samme trendene som de språkalgoritmene har gjort, så det råfort, for nå har vi bare sett muligheten. Og nå sitter det tusenvis av utviklere og forskere og tenker, ja, det her vil jeg være med på. Jeg vet hvordan man kan gjøre det. Kanskje kan man slå sammen fase 3 og fase 4, sånn som du foreslår. Helt sikkert andre som tenker på det. Så jeg tror neste generasjon kommer I løpet av noen måneder. Oi, spennende. Ja, da må vi ha en oppdatering I podcasten når det kommer nye... Ny generasjon. Det, det må vi, og så kan vi anbefale alle lyttere til å gå inn og teste ut AlphaGod. Det kan man gjøre på bare søke etter AlphaGod DeepMind. Så kan man teste de forskjellige modellene, teste forskjellige programmeringsoppgavene og se hva den genererer. Og hvis man ikke blir imponert da, så ja, da bør man senke terskelen for å bli imponert. Ja. Det imponerende også. Det man for god. Ja, da... Altså, folk blir imponert av forskjellig, men I hvert fall jeg da blir imponert av, av hva DeepMind har fått til her. For, lyttere kan selvfølgelig også sende inn spørsmål, kommentarer. Hvilken e-post det de bruker da? Gameover@ua.no Så gleder vi oss til neste episode som kommer om noen uker. Det gjør vi. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Har du spørsmål til Maren og Morten, send en e-post til gameover@ua.no. Universitetet I Agder.